det har seg sånn at det drar seg mot vinter nå. Vi har jammen meg kommet oss inn i november. Det er mulig å gå på ski enkelte steder, og denne episoden er for deg som har lyst til å finne skigleden, som har lyst til å rett og slett komme deg ut på lengre skiturer, kanskje gå et skirenn i løpet av vinteren. Vi har med oss noen gutter her som definitivt skal ut og gå skirenn. Gamle kjenninger av podcasten, de skal hjelpe oss å komme med noen gode tips og råd. Det er det de er gode på her til vinteren. Matti Stenshagen, Mikael Gunnelsen, velkommen tilbake. Takk, takk. Jeg pleier å introdusere gjestene, men dere kan få introdusere dagens tredje gjest som enda ikke har vært med i podcasten tidligere. Jeg vet ikke hvordan vi skal begynne å legge ord på å beskrive denne fyren her. Han er jo en, for oss en legende, Mathis, er han ikke det? Jo, han er jo det. Han har jo sitt daglige verk er jo å trene en gjeng nybegynnere på Team Six som skal ta det siste steget opp, og der må vi nå si at han gjør en god jobb, og så får vi se til vinteren om hvor god den jobben er. Ja, han er en guru innen det å gjøre minst mulig feil. Så vi må jo bare si velkommen til vår kjære bossing, Torstein Dagestad. Ja, tusen takk. Trivelig å få lov å være med på podcasten her. Siden Torstein ikke har vært med før, så vet han ikke at han må sitte litt nærmere mikrofonen. Nei, for å få god lyd. Ja. Torstein, du er trener for Team Six. Hvordan er det? Vi har jo blitt kjent med det i podcasten her. Så. Ja. Nei, det kan har jo hørt da, at det er litt av et kaos, alltid fra alt mulig greie. Det er mye greie, men utrolig givende da, hvis jeg skal være veldig seriøs også, så er det utrolig givende. Det er fire utrolig trivelige karer. De bryr seg om hverandre, og de bryr seg om meg og folk rundt seg, når jeg er flinke på å sette viser det da. Jeg synes vi har et bra prosjekt, og vi er veldig sånn samspilte på den, og vi føler at det er litt den der, det er litt oss mot verden da. Vi har havnet der, og at vi, det er oss mot verden, og det er ganske rått å få lov med på da. Hvordan ser det ut så langt? Det er ikke lenge før sesongen starter nå, og vi snakket om det forrige gang vi har samlet, at Beitostølen, det er som VM for dere. Ja, Beito blir aldri viktigere da, eller det blir viktigere og viktigere da, for å si det sånn. Så jeg må jo være ærlig å si at jeg synes det ser veldig bra ut. Vi har gjort det der vi skal, og veldig lite problemer å få feil, i hvert fall. bank i bordet, ja. Så nå, ja, jeg synes, jeg må si det, altså, vi har hatt noen tester. Vi har hatt litt tester igjen, og litt sprinter, og litt standardøkte, og vi ser framgang, og vi har bra kontroll da. Og vi er gode på planlegging, synes jeg også, og vi er gode på å justere inn, og vi har en plan som vi tror på, som vi står i, og da gjør vi ganske, ganske bestemt. Så jeg tror, vi er i hvert fall i ruta, så får vi se. Vi får ikke gjort noe med de andre, så vi skal i hvert fall stille godt forberedt til sesongstart. Ja, det blir spennende for alle sammen. Torstein var inne på det her, det er en gjeng som bryr dere om hverandre. Hvis det er noen som savner Jonas og Eirik her i dag, så Eirik skjønte jo ikke hva Mattis sa på sin Follbu-dialekt, så det er like greit å ikke ha han her. Men jeg regner med at han tar ordre fra treneren gjennom treningsuka. Ja da, han har rett til han. For alle som ikke skjønner Torstein sier, så får de vel sende en liten mail til Mysen da, om litt oppklaring i dialektforvirring her. Så Mysen, han er tilgjengelig på DM. Ja, han kan nås på språkrådet da nå. Han er god på Zoom. Vi skal snakke litt om trening til skisesongen. Det å både det å trene, men det også å forberede seg til å kunne gå lengre skiturer. Noen kanskje skirenn. Vi har jo sett litt sånn innen løping da, at det er veldig stadig flere som kaster seg på halvmaratonbølge, maratonbølge. Mikael, tror du det er mulig å konvertere noen av disse nyfrelste løperne over til å finne skigleden? Det har jeg absolutt trua på. Jeg mener det. Det finnes ikke noe særlig bedre trening å gjøre gjennom vinterhalvåret for en løper enn det å gå på ski også. Så veldig fin utholdenhetstrening, og jeg synes det er mange som er påfallende gode til å løpe, også påfallende gode til å gå på ski, så der er det mange synergier. Så det å finne seg noen vinterlige mål i tillegg til disse sommermålene, det tror jeg, her tror jeg det er et uforløst potensial for mange.
Hvilke mål kan man finne seg da? Det kan være mye, altså det, som jeg nevnte i den forrige podcasten, men som vi selvfølgelig kommer inn på i dag også, er dette her å finne et skiren eller et arrangement av noe slag som man kan være med på, enten for å gjennomføre eller for å faktisk gå fort, om det skulle være merke i Birken eller om det skulle være innenfor en viss tidsramme på Skarveren eller hva det måtte være. Så altså, det en måte å tenke, sette seg mål på. En annen måte jo selvfølgelig å planlegge at jeg skal klare å gå en tur på 5 mil, jeg skal klare å gå en tur på 3 mil, 2 mil, kanskje 1 mil. Altså, det er mange måter å sette seg gode mål på, som ikke nødvendigvis har med resultatet å gjøre heller. Det viktigste er jo at dette målet er ikke så uoppnåelig at du mister motivasjonen helt, og så er det jo veldig viktig å ha det gøy på veien da. Hvordan har man det gøy som skiløper? Spør vi rette personer her. For både Mattis og meg så handler det mye av det å ha det gøy i minretten. Det handler også om samhold. Det å finne noen å ha disse målene sammen med, og også jobbe sammen med for å nå disse målene. Det er veldig givende å gjøre det i et fellesskap. Og det finnes garantert miljøer i området der du er, som har de samme målene. Og hvis ikke de har det igjen, så hadde vi sikkert vært interessert i det hvis vi ble introdusert for det. Så det er det å gjøre sånne ting i fellesskap, det er viktig. Og så er det å ha mestring på veien. Du kan godt ha en drøm, et fjernt, litt fjernt mål der fremme, som føles ganske uoppnåelig akkurat når du setter i gang. Men det å sette seg gode delmål på veien, som gir deg mestring på veien ditt, det er viktig, for da blir det mye morsommere å drive på. Dette samholdet regner med at dere kjenner godt på i Team Swix, Mattis, i tillegg, som vi var inne på sist. Du bor jo i etasjen over Mikael her. Hva betyr det for dere to? Og liksom alltid vite at du har den andre som du kan trene med i umiddelbar nærhet. Du, det betyr mye. Vi har et bra samhold på, som du sier, på Team Swix, og så for våres del når vi har på en måte en treningshverdag sammen, gjør at det fjerner en del barrierer, som det er å komme seg ut på trening da. Om det er den berømte dørstokkmila som du må over, eller om det er på en måte det å klare å motivere seg for å dra ut når det regner. Så det å ha på en måte den fellesskap vi har her i hverdagen da, hvor vi har fjernet en del av den barrieren da. Så som jeg pleier å si, at motivasjon er jo bare en illusjon. Det er jo på en måte motivasjon kommer på grunn av at du er disiplinert og på en måte jobbe, om du ikke jobber hver dag for å nå målet, men setter en plan da, så følger du den planen, så genererer det motivasjon utifra disiplin da. Så ofte når jeg ser på folk i min omgangskrets og de relasjonene som er nærme, når de starter og skal dra i gang et treningsprosjekt, så blir det ofte et, unnskyld uttrykket, men et helvete stort treningsprosjekt da, så er det sånn, da er motivasjonen borte i løpet av ukes halvannen tid da. Så det er for at du zoomer litt ut, har litt perspektiv, og heller prøver på en måte implementere 2 til 3 på en måte nøkkeløkter i uka, og så fyller du på utover det da. Så kan vi komme litt inn på senere, hva er nøkkeløkt som gjør at du gidder å stå i treninga over litt tid da, som faktisk gir utvikling da. Fordi jeg har vel til gode å se at det er noen gode idrettsutøvere som blir til på i løpet av uka. Du må ha perspektiv på det. Vi skal komme med noen konkrete økter vi. Mattis er inne på motivasjon her, Torstein. Jeg regner med at det har hendt også blant dine utøvere at du har sett mangel på motivasjon eller treningslyst. Hvordan jobber du da for å få frem igjen den? Nei, da tror jeg jo i likheten med om en er toppidrettsutøver på høyt nivå eller lavt nivå eller mosjonist, eller uansett, så blir en aldri for gammel for å kjenne på en god følelse når en blir litt bedre. Og få ting til, og den mestringen. Og det er jo som regel uten unntak når den forsvinner. En stagnerer, enten den blir syk eller skadet, og ikke får gjort det en skal for å bli bedre, ta steg. Eller kanskje har trent for mye, i hvert fall mangel på framgang. Det er nok gjengangeren for at motivasjonen svikter. Og da er det jo å zoome ut, ta et skritt tilbake igjen, både se hva er dette her for noe, hvorfor føler du deg som du gjør, og hva skal du gjøre for å komme tilbake igjen til en kropp i balanse da. Og det er jo selvsagt ulikt da, fra case til case, men som regel så er det noe at en må snu ut på ting, og gjøre litt endringer, og
finne ut hva utøveren har lyst til da. Så da er jo gjennom samtalen med utøver hvor er det skoen trykker og hva vi skal gjøre for å snu skuta for å komme tilbake igjen til den at kroppen fungerer, kroppen har lyst til å trene, kroppen har lyst til å gønne på litt og kjøre et hurtigstag her og der og få litt denne like-enheten da. Og da ser jeg veldig godt disse gutta her da. Og ta Mikael for eksempel, så blir jo han blir jo 12 år i humør og alt når han føler seg bra da, og så blir han 40 når han er sliten. Så det er veldig enkelt altså å styre sånn sett totalbelastningen hans da. Nå har vi kontroll på han, når han er drittunge så er det bra, da er det bare å la han på fyra løs da. Og det der er jo faktisk en, altså dette er jo en case, altså det her har vi jo jobbet strategisk med, du og jeg. Så når jeg hadde litt motvind før sesongen i fjor, og vi var usikre på hvordan vi skulle angripe dette her, så ble vi enige om at Mikael 12 år skulle komme frem da. Så sånn, det hadde jo vært litt sånn motvind over tid, og så, ja, nå må du finne frem han som ikke tenker så mye konsekvens, og bare gønne på litt, og finne ja, ungdommen i det da, så, og ha det moro, og så plutselig så løste han det. Så det er noe seriøst i det greiene der også. Noen ganger så må vi være som en 12-åring. Når du finner frem Mikael 12 år, hvordan er den følelsen da? Det er veldig fint for meg, men det er ikke så fint for de andre. Jeg tror ikke det er sånn hvordan er Mikael da. Nei, det, hva skal han si? Han som andre 12-åringer, helvete av med å gjøre, han er jo her. Det er full fart det, og sprudlandes, det er mye energi. Så i grove trekk så er det mye energi, og det trenger du for å gå fort på ski, så det er et godt tegn. Så det er i korte trekk, finne seg et mål da, hvis vi skal prøve å oppsummere litt bolk for bolk. Finne seg et mål som kanskje er oppnåelig, sånn at du ikke mister motivasjon underveis. Ja. Ja, kan man sette seg et delmål? Ja, og jeg tenker sånn, for å si det så enkelt, for å gjøre det så enkelt og konkret som mulig da, for en som er nybegynner og som ikke er veldig vant til å gå på ski og har lyst til å begynne med det, så gjelder det å gjøre det veldig, veldig enkelt, og det første er jo da selvfølgelig å komme seg ut på ski. Nå som snøen allerede har begynt å falle, og det finnes løyper noen steder, så etter hvert så håper jeg jo at det finnes løyper i nærværet til alle våre lyttere, som gjør at du kan gå ut på ski og gå deg en skitur og begynne der. Og så kan du bruke den skituren som et utgangspunkt og sette deg for eksempel mål videre. Ja, det her var en fin skitur, jeg gikk 10 kilometer, det var 100 høydemeter, det var en kjempefin tur. Neste gang kanskje du skal prøve å gå 12 da, eller 14, så enkelt, og så kanskje du har et mål der fremme, og skal klare å gå 25 kilometer, eller 30 kilometer, og da begynner du å sørme nærme deg skarverenne, eller et annet skirenn som er i nærheten da. Så det første du må gjøre er å komme i gang, kanskje finne et utgangspunkt for deg selv, og så sette deg mål deretter. Det tror jeg er en god start. Nå er jo utgangspunktene forskjellige. Hvis du skal klare å gå 30 kilometer, eller si 54 da, som Birken, hva skal til for å klare det? Si du har som mål, gå Birken, fullføre driter i tida. Ja, det hørtes for det første veldig behagelig ut. Jeg fikk lyst til å gjøre det sånn selv. Ja, jeg har vært der. Ja, ja. Og da gikk jeg på over 6 timer, og det var, da var det en litt tyngre utgave av meg, som slet seg over fjellet der. Hadde vel ikke det beste grunnlaget. Lengste treningsøkt i forkant var vel 8 kilometer eller noe sånt. Så, det er ikke måten å gjøre det på. Nei, da kommer krampene da etter 8 kilometer. Ja, men selv du klarte det da. Du vet jo at du har vært sprek før i tida, og det hjelper jo, men likevel, det er sånn det er, og jeg har blitt sprek igjen nå, klart, det å gå 54 kilometer, det er en skikkelig mannomsprøve. Det er ikke alle som bare kan gå en tur på 8 kilometer og så møte opp der og gjennomføre det, men vi har veldig mye mer i oss enn vi tror, og Birkebeinerne er jo et bra eksempel, fordi det er jo en veldig, veldig flott skitur, en av de fineste skiturene som finnes her i Norge, og det avslutter jo med 15 kilometer utforbakke, som de sier, så du trenger jo strengt at det ikke går mer enn 40, men poenget er jo også at skal du klare å gjennomføre Birken, pri 1 er å gå på ski. Prien er å komme seg ut. Så trenger det ikke være så farlig hva du gjør. Mattis har et veldig fint uttrykk som heter at utvikling, det ligger i grimasene. Men det er jo ironisk, det er jo motsatt. Mange tror at du må trene så hardt at du lager de verste ansiktsfjesene eller grimasene for å få utvikling. Men det er jo ikke tilfellet over hodet. Det å komme seg ut og gå på ski og prate med andre, gjøre det i fellesskap, bare det å være ute i naturen, det er kjempetrening i seg selv. Det er vel 93% av den treningen Mattis og jeg gjør i 1000 timer i året, 93% av det, altså 930 timer, er rolig trening.
Så det aller, aller viktigste å komme seg ut og gjøre rolig, rolig trening og gå skiturer. Da blir det mye lettere å gå 54. Og så det kanskje greit at noen av turene over 8 kilometer. Men når du inne på dette med rolig trening, intervaller, kan man komme seg i god skiform bare ved å gå rolig, eller må man ha noen harde økter hvor man puster litt, type intervalltrening? Det jo ikke alt som har forhold til det heller. Nei, altså dette det jo mange svar på, og jeg trenger ikke svare alene på det, men det jo klart en kombinasjon av det vel det viktigste, Torstein. Du kan jo dra det litt videre der. Ja da, jeg tror, i hvert fall skal du gå lange løp, så må du nå være litt vant med å gå en del lengre skiturer, men jeg tror nok da også puste litt, bra for hjertet og lungene, så ut og ha noen økte der hensikten at i dag skal jeg ut og puste. Og så trenger det ikke være så veldig mye mer plan enn da egentlig, men at en prøver å holde farten opp noen i bakkene da, da kommer jo pulsen og pusten og... Og da tror jeg det nok bra for den generelle kapasiteten også da, så litt av det. Ofte, hvis jeg tenker at man skal ut og puste litt, så gjør jeg som du sier. Går relativt rolig, og så drar jeg på litt i motbakkene. Kanskje legger inn noen kilometer hvor jeg staker litt ekstra og sånne ting. Er det godt nok for mange? Ja, jeg synes da. Jeg gjennom litt det skjønner at hvis jeg skulle ut og gått x antall drag og så lenge, så er det halvvegs så er det... Då är det kedligt så jag är bara ute och så går ni såna talar lite på gefilen den dagen alltså om det blir en halvtimme om blir en timme om blir halvanna då känner jag på då och känner mig lite pigg så drar jag på lite grann och får pusta och när jag är sliten så går jag hem med god samvittighet så jag är nog väldigt för det själv att bara är ute ta det som det kommer. Det är ju lite grejer då, ikvant alltså vad är det du gör då? Jo, du tar i lite och så stoppar du lite. Alltså detta här är ju intervallträning. Du står inte på en bana eller löper längs en flat väg där du kan löpa 4x4, ikvant. Alltså detta är en skilöpe. Plötsligt så är 2 minuter av det 4 minuters slaget en utförbacke, ikvant. Alltså den naturliga intervallen som du beskriver här är en perfekt typ av måte att träna på. Glöm om du går 4 minuter eller 2,5 eller 3, bara gå till toppen av backen. Og så tar du pause ned neste bakke, og så kanskje du tar en rolig bakke, og så går du hardt i neste igjen. Løse det så enkelt, det jo intervalltrening, det jo variasjon mellom å ta i og ta det rolig. Det akkurat samme som vi gjør, bare litt mindre satt i system, men det helt greit. Så jeg tror det viktig når vi snakker om det, å ta i at ikke det viktig å differensiere litt økter, da. Så ikke du havner på den at det blir halvart hver tur, fordi... Det är lättare att utveckla sig hvis du klarar och på något skilja lite mellan det som blir harde turer och roliga turer så det inte blir det vi på fagspråket kallar lapskausträning. Ja. Ja, men det är ett gott poäng och det är sån detta här ska ju inte vara normalt på något det att man går intervaller i varje backe, men att det är en av tre turer i veckan då. För exempel att då tillåter du att ha dessa naturliga intervallerna som vi kallar det. Og de må man ikke gjøre på ski. De naturlige intervallene må man nok gjøre på ski, men intervalltrening kan du jo gjøre andre steder. Vi nevnte jo litt de parallellene mot løping, men hva, Torstein, er skispesifikk intervall som du ikke gjør på ski da, om det er skierg eller hva det måtte være? Løping for den saks skyld. Ja, altså løping jo sånn sett generell kapasitetstrening da, og da får du en jo bruk på ski uten tvil. Også kanskje enda mer spesifikt da, så for øvekroppen i hvert fall da, for Birken der jeg skal stake litt av, så jo skierg en fin treningsmetode da. Deler det opp litt grann, og litt som intervalltrening der også kanskje. Det blir lenge å gå inn der og skal ha en lang tur på skierg. Men en intervall som jeg deler opp i litt kortere dag, for eksempel 45 sekunder på 15 av i noen minutter, da kan det være sånn lett å gjennomføre, eller i hvert fall lettere å gjennomføre på skiergene. Og er veldig spesifikt for overkroppsstyrken, ikke minst, og kapasiteten. Jeg får opp pulsen der etter hvert. Jeg jo ikke som dere, som må dra på treningsstudio, eller ut på økt og liksom stå og dra på skiergen i flere timer, men det hender jeg gjør det likevel, og da må jeg liksom finne ting som gjør at det litt morsomt å stå der. Så det å finne seg en god tv-serie, noe på YouTube, stod litt her om dagen og så på noen gamle United-klipp som ga meg gode vibes tilbake til barndommen. Det må være mitt tips, eller... Om du går og ser på Petter Northug som staker VM 5-mila i Falun, eller
Mikael Gunnulfs på beite. Det mange ting man kan se på. Jeg pleier å ha på den. Mattis, se på. Nei, han setter på et par headset og hører på en podcast, eller en så like ofte når jeg står på startmaskinen og har en intervall, for da har jeg hele tiden noen delmål. Om det å fullføre et 5-minutters intervalldrag, så det på en måte, da ser jeg lyset i tunnelen, og at det ikke bare er en møtende trailer. Så det kjører motsatt av meg da, for jeg tenker at når jeg står på den startmaskinen, så skal jeg, hva skal jeg bli, altså det dritkjedelig, så skal jeg dyrke det og være beinhard. Så jeg husker jeg hadde en 5-timers økt i gangen her, hvor jeg så og kikket i veggen, og da hørte jeg på musikk siste 30 minuttene, første 4,5 hadde ingenting, så det anbefales ikke. Du kommer litt på innsiden av deg selv da. Ja da, jeg gjør det, jeg blir godt kjent med deg selv, jeg likte ikke det jeg så derfor, derfor tok jeg musikk siste halvtime. Fader, nei, jeg vet ikke hvordan det er, men det er for å være knallhard det da. Ja, da blir det en sånn mental greie. At det skal ikke, for meg så skal det ikke være noe stress å stå her i 4,5 timer og ikke og bare se inn i tapeten da. Så, men det er jo helt unødvendig. Men jeg husker jo Bjørndalen, der han fortalte at når han reiste til høyden i Bulgaria, for han skulle ikke ha det for bra. Ikke sant? Han skulle sove på en litt sånn dårlig seng og ikke ha det for luksus, kanskje litt det samme. Han er mørk på innsøret, han Mikael Gunnulfsen. Jeg pleier å spare litt den mentale overskudd der til jeg trenger det. Ikke bruker opp i leiligheten midt på sommeren. Men. Ja, så ser vi hvem som går best på beite, og ryktes at begge er i god form, gjør ikke Torsten? Jo, det blir en halv med kamp da der på beitestølene. Og i Ruka etter hvert. Og i Ruka, det står Ruka i planen vår. Ja. Hvis vi skal prøve å oppsummere litt skispesifikk trening da, økter, så er det å gå naturlige intervaller på ski. Kanskje driste seg inn på treningssenteret. Dra litt på stakemaskin, løpe intervaller i motbakke. Styrketrening, hva er det man skal fokusere på der? Må man trene styrke for å gå langt på ski? Det er en fordel å trene litt, og kanskje spesielt sånn ryggen, magen, ryggen, litt for skadebelastningen da, eller for å unngå skade. Det kommer hvis jeg staker mye, og bare mye staking, og ikke er sterk nok i magen og ryggen, så røyner det på ryggen, som jeg sa på oss, og da kan det komme en liten skade der da. Så det er noe en av tingene her da, holde kontinuiteten. Så skadeforebyggende trening. Det er i hvert fall litt bedre enn ingenting. Litt, pekes det på at nå er nærmere mikrofonen, jeg kan støtte den. Learning by doing her. Jeg synes jo ofte et underkommunisert på en måte, budskap når det gjelder styrketrening på ski, er jo at mot skigåing, eller for å bli sterk når du skal ut og praktisere skigåing, er jo at du faktisk kan gjøre en del av treninga eller styrketreninga mens du har ski på beina og staver i hånda. Så du finner en bakke som kanskje er litt brattere enn det som er komfortabelt med å stake opp, da. Så tar du et par runder og så staker du opp den. Så med fokus på å stramme magen og ryggen. Skikkelig sterke. Så får du, det er vel neppe noe som er bedre spesifikk styrketrening da. Det tar også elegant over til dette med teknikk. Det er kanskje et hinder for mange at de ikke vet helt hvordan man skal gå effektivt og lett på ski. Det er jo umulig å se så elegant ut som dere når man er ute og går. Men Mikael, hvis du skal gi 3 enkle teknikktips, hva skulle det vært? Det å gi teknikktips uten å se utgangspunktet er jo i seg selv veldig vanskelig, men det er jo noen grunnleggende ting som må være på plass for at man skal kunne mestre det å gå på ski. Og for min del så handler det mye om å finne denne grunnposisjonen da, som er viktigst for å ha kontroll på både ski og staver. Så derfor er det et mantra både for meg og for Torstein også, det er dette tåballtrykket. Ikke sant? Altså, når du står på skia, står med parallelle ski under deg, og skal begynne å gå på ski, eller skal skape fremdrift, som vi kaller det, så er det viktigste er alltid at du har trykk på tåballen, for der står du i kontroll. Det vil si at disse små ballene som er rett bak tærne dine, det er der du har best kontroll, der du har balanse, det er der du går, hvis du skal for eksempel kjøre et spennstopp opp på en kasse foran deg, så er det der du lager kraften fra, det er der vi har best kontroll. Så finn det punktet, både i diagonalgang, staking, padling,
alt som av teknikker, så det det som gjelder. Det å finne toppavtrykket. Og så det å få fram piggene. Det mange som setter ned stavesettet sitt alt frem bak og blir veldig baktunge. Tenk at du skal få stavene frem. Det ofte et bedre utgangspunkt. Og så den siste, og det den kjedeligste, det tyngdeoverføring. Det å ha vekt på en og en ski av gangen når du står og går diagonal, eller skjøyter, eller hva du måtte gjøre. Det liksom de tre tingene. Men det viktigste, det å være i posisjon til å skape kraft, og da må du ha tåballtrykk. Støtter du deg bak det her, Mattis? Det lett å støtte seg bak, ja. Og ofte det som essensielt for å få til mye av det her, jo balanse. Det på en måte en gjenganger når vi ute blant motionister, og dem som ikke driver med til, når man har langrenn som jobb, jo at det balansen som utfordring. Så det, og den kommer jo med trening, og så kanskje utfordrer balansen litt med å stå på litt energi og utforbakker og forskjellig. Og da, med bedre balanse, så gir du selv bedre forutsetninger for å klare teknisk. Og når du står på energi, da står du på tåballene. Ikke sant? Og så er det sånn, Torstein, at også verdens beste skiløpere trener mye teknikk. Så det ikke bare de som helt nye på ski som må jobbe for å forbedre den. Nei, og med det er mye av det som guttene sier her som vi jobber med også. Da. Vi jo opptatt av å få til det viktigste veldig bra. Da. Så kan jeg bare legge til med tåballtrykk som Mikael nevner også. En av de vanligste feilene, kanskje spesielt i staking, jo at den blir veldig bakpå å sitte. En hører jo alltid det viktigste er jo frem med hofta. Og det jo ikke alltid lett å forstå helt, og at den sitter bak og dreit, som jeg sier, også på oss. Da blir du bakpå og nedpå. Men med toppeltrykk så klarer ikke du å holde tyngdepunktet bak på helen. Så har du helt trykk, så tyngdepunktet bak, og da mest sannsynlig rumpa bak. Så har du en tyngdepunkt på trykket på toppen, så har du flyttet tyngdepunktet fra. Så det en sånn bieffekt av konkret å fokusere på toppeltrykket. Det bra. Det snart vi må ha tolk her, det ikke da? Erik Mysen inn. Ja, han skjønner på det. Ingenting, det bare sikkert. Denne podcasten er ikke noe vits at Erik hører, for han kommer ikke til å skjønne bæra, som blir sagt. Men jeg skjønte det ene ordet der, gjorde jeg. Men, ja. Utstyr da, jo også... Se her. Gikk kaffen til Mattis i bordet. Det en fin påminnelse om at det mulig å se podcasten på YouTube også. Så her går det galt. Jeg har jo en bakgrunn fra VG, så det her kan ha det godt. Gitt klikk der. Ja. Det en overskrift, ja. Dagbladet hadde nok hengt seg på den. Ja, se noen, sjokkerende podcast-innspilling. Blir det godt å møte med deg igjen på Beito? Ja, vi må prøve å lage litt overskrifter der. Ja. Gjerne med ski på beina. Du skal ut og gå på ski, så må du selvfølgelig ha litt utstyr. Mikael var innom de forskjellige stilartene her i stad, for de som ikke... vet forskjell, så kan du jo dra de to stilartene vi har. Ja, for meg det veldig forskjell på de to stilartene vi har. Du har den fine, nostalgiske, vakre klassisk teknikken, og så har du den andre, skøyting. Skøyting, ja. Ja, det de to vi har. Du anser deg som best på klassisk. Ja! De lærde vi nok ikke strides over hodet om det, men det klart, jeg klassisk ligger både mitt hjerte og mitt fysiske utgangspunkt nærmest. Ja. Ja. På klassisk så har du også de som da bare står og staker, som ofte ja. Er disse langløpene. Ja. Hvor mye skal man trene staking? Nå gikk jeg fra utstyr til staking, da, men det fordi jeg kom på at vi glemte å prate om det i sted. Ja. Nej, staking, det alltså det kommer ju an på vad du har lyst till och vilka mål du har, både när det kommer till det att gå skiren eller det att gå på ski då. Men staking är ju den enklaste sån med tanke på i klassiskt så må man ju smöra skierna, ikvant, ikvant. Det är akkurat det som ofte folk synes er litt innviklet, men står du og staker, så slipper du jo det da. Men det jo til gjengjeld vanvittig tungt i flere av bakkene du har i skiløpet, så ingenting som slår en godt smurt klassisk ski, det er det beste. Men staking jo vanvittig god trening. Det ikke for værmannsen å stå og stake en hel skitur, men... kommer til klassisk, så har du jo da smøreski, så du må smøre selv, og så har du felleski, Torstein. Går det god for de som drar ut og kjøper felleski, som
90% av de som kjøper ski i Norge gjør. Ja, der har vi jo på Voss et ord som bare vossinger forstår, og det er jo at det er voldsomt syterløst med smøreski, og det er jo at det er veldig lettvint. Det kjenner jeg, det er jo litt vedlikehold som kreves, så, men det er veldig lite, og der har en jo som regelfeste og greifeste. Kan ta på litt glid, men jeg synes jo felleskiene begynner å komme seg bra nå, så det er et helt klart godt valg for en god tur med felleskiene. Så jeg sverger noe til det da. Det hender at jeg også gjør, selv om jeg jobber i Svik, så er jeg glad i å smøre ski. Men som Mikael var inne på, det er litt som slår et godt smurt klassisk par, hvor man bare flyr oppover bakken. Mattis, felleski, er det noe du tyr til iblant? Ja, det er svært sjeldent egentlig. Det har hendt seg at jeg har gjort det, men for min del så må jeg jobbe mer teknisk i diagonal, og det er kanskje litt lettere å få feste på i felleskia, som kan være fint for mange, men for min del så er det litt latskap de gangene jeg tar på med felleskia. Så jeg er en gammel skuer når jeg prøver å smøre skia mine, og hvis du treffer der, så er det utrolig artig å gå. Så godt smørt klassisk ski er å foretrekke framfor felleskia, men det er et bra supplement. Dette her er jo litt sånn basert på hvor du er i Norge også. Altså, har du stor variasjon i skiføre, klimatiske forhold som gjør at det blir vanskelig å smøre ski, så er det helt klart kanskje bedre å ha et felleskialternativ. Da. For det er veldig, ene dagen er det klister, andre dagen er det nullføre, og den siste dagen er det minus 15 grader og blå ekstra. Hvis du har den variasjonen hele tiden, så blir det en veldig mye jobb hvis du bare har et skipar med å rense og legge på nytt hele tiden. Og to, også veldig, du kan bomme mange ganger, da, og det er jo ikke noe som er verre igjen da, enn de gangene du har forberedt deg på en skitur, og så er du ikke i nærheten av å treffe. Så felleski er et kjempealternativ for de som sliter med litt sånn variasjon i klima gjennom vinteren. Mens er det ganske stabile innlandsforhold, da, som vi ofte er vant til, som er mye på Sjusjøen for eksempel, så er det, som vi har sagt, en godt smørt ski er helt klart det beste alternativet, og det er ofte ikke veldig, veldig vanskelig heller. På vanskelig, eller når fører skifter, det høres ut som det kan også være et bra sted å prøve skøyteskiene sine. Jeg synes det snakkes for lite om det at det faktisk går an å skøyte på ski også. Vi er jo veldig glad i å gå klassisk her. Ja, er det ikke platt? Her i landet, men reiser vi nedover Europa, så er det kanskje byttet litt om den fordelingen der. Ja, skøyting er jo da et vanvittig bra alternativ, spesielt når det er sånn vanskelig å smøre. Og så må jeg legge til at på skisporet sin app, så er det jo også mulig å få litt hjelp med dette med smøring. Der er det jo smøretips til de forholdene du møter, som er da basert på værdata fra Yr. Og jeg sitter jo selv hjemme og gjør meg klart økter opp i Holmenkollen eller hvor det måtte være, og bruker denne veiledningen og ender opp med å få veldig god ski. Så det er i hvert fall god hjelp der da. Det er et godt tips. Det jeg vil spille inn på når du kommer til å velge skøyteskiene er jo at hvis du prøver å legge inn litt innsats for å kalle det takle tekniske utfordringene der, så kjenner du til å få. Hvis du begynner å på en måte beherske skøyteteknikken, så får du utrolig mye gode skiopplevelser. For det er på en måte det å flyte innover viddaen når teknikken kaller stemme. Det er en god følelse, ja. Så der er det jo mulighet til å finne inspirasjon fra noen teknikkvideoer, eller kanskje til og med melde seg på et kurs, da, fordi det å klare å flytte tyngdepunktet fra midt mellom skiene til å bli litt mer ut på skyvann, da, det vil bidra til mye bedre framdrift og det vi kaller å gå arbeidsøkonomisk bedre. Så det anbefaler alle å prøve å legge inn litt innsats på den tekniske biten. Da. Så prøv å spille inn til Mikael nå, at hvis han legger inn litt innsats her, så vil det kanskje bli litt morsomere å skøyte av. Ja, men jeg får ikke de knærne inn. Er du kalvbeint eller jordbeint? Vi har vel noen jekkestropper vi har prøvd, men den spredt ut av det gitt.
Nei, sånn Mats sier, man melder seg på kurs, se på noen videoer, eller studere Mattis på Beitostølen. Det blir nok liggende uten noe gode slow motion bilder der på NRK. Vi får satse på det. Jeg skal ta en utfordring av å flyte opp bakken. Altså, det er ingenting som gir meg mer glede enn å ligge bak Mattis I skate. For da merker jeg bare, fy søren, hvor langt hun her. Hvordan dere får hjelp til å plukke ski selvfølgelig. Dere har en avtale med skiplukkeren, men hvordan finner man et godt skipar? Jeg ville jo først og fremst kanskje oppsøke til en spesialbutikk da, som på en måte har litt mer kompetanse enn å bare gå inn på en butikk der de har stående nærme ski som de egentlig ikke vet så mye om da. Så det jo på en måte når du først skal gå og kjøpe et skipar, så investere I et skipar som tilpasset din høgde og vekt. Da får du alltid et mye bedre utgangspunkt, både på å få feste og det å få god glid. Så oppsøk noen spesialforretninger. Der har jo vi samarbeidet med skiplukkeren som vi får gode ski gjennom. Så det bare å finne oss en spesialforretning. Og det jo samme med staver også. Det kjedelig å gå en staktur, og så har du 20 cm for korte staver da. Så der jo en benchmark stort sett at du har en 30 cm kortere staver, eller 30 cm under din høyde I klassisk staver, og 20 cm under I skøyting da, sånn røffelig. Så hvis du skal ha nye staver, så det en greit utgangspunkt å ha. Nå vi ferdig med å få en ny nettbutikk på Swix nå I disse dager. Og der det sånn at hvis du går inn på en stav, så kan du taste inn høyden din. Så får du anbefalt stav ut der. Så da det bare å shoppe den. Dere går med Triac 4.0 Aero. Men man må jo ikke velge det letteste og stiveste. Men utstyr alltid morsomt. Det jo... Vi, eller jeg og Mikael, kanskje ikke de største utstyrsfreakene på laget, men vi har enkelte som ekstremt inne I det der, og det tror jeg mange andre også. Det å se stilig ut og føle seg rask når du skal ut på trening det jo viktig, og det å kle seg etter forholdene også jo også en ting som viktig. Jeg ser jo det mye folk som kler seg for 20 minus når det 5 minus, så det kan ofte sette en liten sånn demper på hele skiopplevelsen. Så, ja. Ja, for det er en greie. Altså, jeg føler det mange som på en måte I den nybegynnerklassen som skal ut og gå på ski, som rett og slett ødelegger hele opplevelsen ved å kle på seg for mye. Da. For det sånn, altså, jeg aner ikke hvor mange ganger jeg har kjørt ned mot bilen min på Nordsjetter og på Sjusjøen der, eller I området der, eller her I Kollen, eller hvor det måtte være, og så møter jeg folk som gjennomblaute. Da tenker jeg, Det kan jo ikke være, det ikke sånn at du får ikke lyst til å ta en ny tur I morgen, når det den opplevelsen du sitter med. Det sånn, ja, liten anbefaling til alle de som kjenner seg litt igjen I det der, at du blir gjennomsvett hver gang du går på ski. Prøv å kle på deg litt mindre, eller kanskje ta med en liten sekk da, og så kan du ha med litt sånn safety backup der da, I klær, hvis det sånn at du redd for å fryse. Men, Det jo kjempemotivasjonstriks også da, kle på seg for litt, så må du gå for alle varme. Da blir det for å gå frysa. Må du gå? Nei, men jeg mener at det mange som får en dårlig opplevelse på grunn av det. Da. Og det er kjipt at det der det skal ligge. Hvordan skal man kle seg da? Skal man fryse litt på starten? Vi gjør jo det. Når vi går ut av bilen og gjør oss klare, så synes vi det ofte litt sånn småkalt. Og så begynner vi å gå, så finner vi den perfekte kjernetemperaturen og varmen som skal til. For å, igjen, altså, når vi går 2 timer på skimatis, så blir vi jo ikke svette. Vi går jo en rolig tur på 2 timer, altså, vi svetter jo ikke. Det kanskje en liten svettering I toppseksjonen av bokseren der, men den vanskelig å unngå så lenge du passerer 110 puls. Men vi går jo ikke og svetter. Vi har en balanse på det som gjør at vi holder oss tørre. Vi sjekker gradestokken, og det er jo hverdagen vår, så at vi skal klare oss riktig jo kanskje å forvente, ja. Men... Det å på en måte ha på seg en ullsuper eller en super og en jakke som vindtett eller puste eller ventilere godt, så det kan du gå på langt ned på blåsida. Erik Missen har jo en sånn test på det der hjemme. Han var med på samling her I Tønsberg, og da fikk jeg jo se det der, og det var jo sånn...
Da gjorde han jo hver dag. Da gikk han ut på verandaen, som den jo retning inn i videre i byggefeltet og sånn. Og så var det bare ned med buksa, sto i bokser, reiste seg opp, følte bare. Hva temperatur er det i dag? Stod det 10 sekunder, opp, på igjen, og så ned i kjelleren, og da var det tight da med noe super. Da var liksom testen hans den dagen. Han traff han da. Han ja, traff han. Nok en gang så er det da Eiriks råd vi anbefaler, og ikke, ikke ja. Følge. Jeg har blitt med buksen da. Jeg har blitt overopphetet en gang på ski. Det var også en gang jeg gikk Birken. Det begynner å bli noen år siden. Vi hadde da jobbet med opp i pulje 6 der, så jeg startet sammen med kronprinsen, husker jeg. Det var et stort øyeblikk, men jeg var ekstremt stresset. Så når jeg gikk, hadde, oi, når jeg gått en 5 kilometer opp i bakken der, så hadde jeg på meg 2 luer. En skilue og en sånn her tjukk ullue over der. Og svettet bare rant, og det ødela hele turen. Så nervene kan ta en det også, selv om man ikke skal kjempe om plass i VM eller... Verdenscupen. Har du hatt noen situasjoner, Mikael, der du har liksom bomma fullstendig ved at nervene har tatt deg? Og er det noen grunn til å være nervøs når du skal ut og gå et skirenn? Det har ingenting å si. Nei, jeg har jo et fint uttrykk der da, som jeg pleier å si til meg selv eller andre rundt meg når jeg begynner å kjenne litt på frykten da. Jeg pleier å si at fra naturens side så er det ubetydelig. Ja. Og det er jo mye sant til det, at i våre egne øyne så er vi alt, men fra naturens side så er vi ingenting. Så det er litt dystert, men samtidig mye sannhet til. Jo, men det er farlig gjør jo. Altså, det er jo... Det er da vet jeg ikke, jeg skal brøle til Mattis på sekunderingspostet på Du er helt ubetydelig. Det er ingen som bryr seg. Naturen driter i deg. Et problem er at folk, de tror jeg, alle, altså når du... Det er så mange som tror at det er så mange som ser på en, men egentlig så har jo alle de samme tankene at å, fader, her må jeg passe inn noe forskjellig, men egentlig så går alle rundt og er nervøs for hva andre tenker om. Ja, da tror jeg er sånn på halvmaraton nå da, som er veldig, ja, og Birken, vi er veldig sånn tidsfokusert, da har du trukket å merke hva gikk du på Birken, hva er persen på halvmaraton, sånn veldig på den, og da tror jeg skaper en sånn her, ja, litt sånn her frykt for å delta da. Skal jeg delta, så må jeg delta ikke før jeg vet at jeg springer under den og den tiden, eller jeg klarer det å merke liksom. Og det er en sånn her frykt som jeg bare bygger seg opp selv, og som alle andre driter i, og bare synes det er rått at du prøver å stille og gi gass. Og. Det finnes jo to typer mennesker som har gått Birken, når du skal fortelle om tida di. Det er de som sier tida si, og så legger på etterpå. Men det var veldig raskt før da. Og så er det de motsatte, som alltid melder på hvor trått det var. Det var det de satt den tiden. Det er to typer mennesker. Jeg sier tida, ja. Ja, det var veldig, veldig trått i året, men jeg gikk inn til 2,40 da. Men vi var jo alle på Skarverenne i år. Første gang jeg var der oppe, og det var, jeg må jo si det var deilig å være på et skirenn hvor omtrent ingen brydde seg om tida. Det var bare å gå og nyte skituren. Jeg vet ikke om Mattis husker det, men han ble faktisk nummer 3 i det rennet der. Så det var jo... Når ingen brydde seg, da kom du! Ja, jeg brydde meg, ja. Litt prestisje var det, ja. Ja, ja. Og på Skarverennet så er det jo... Det er jo ikke bare et skirenn, det er jo en afterski der, da. Ja, korrekt. Og da er jo på en måte... Du må dra mer litt den skjørtliten du bygger opp på skirennet, ja. Så det var jo... Så det er viktig å gå fort, for da har du høy nasaføring på banketten der, og... Det var du som skulle spandere på alle den kvelden der, og så endte det med at du brakk kortet, ikke? Ja, det var det. Trakk meg den siste liten der. Oi, sand, det er praktig, gitt. Nei, det kan skje den beste, men så skal man gå Birken, så kan man jo prøve seg på et par renn i løpet av vinteren, da. Du har mange fine skirenn, du har Furusjøen rundt, Tafjell skimaraton, flere renn i nærområdet på Østlandet og rundt omkring i landet. Ja, Skiforbundet har en terminliste med alle renner, så bare gå på nettsidene der, og det er så mange flotte arrangementer med flotte mennesker som står bak, ja. Som brenner for det, og som du virkelig får kjenne på en glød når du møter opp og er med på de skirene. For deg er det bare en skitur med et startnummer på, men det er faktisk noen som har jobbet livskiten av seg for å få dette her opp og gå, og som brenner for det, og det er utrolig givende å være med på sånne arrangementer. Så vær så snill, reis rundt og gå skiren. Det er ikke en fanesak for oss i Team Swix, men
det har jo vært litt sånn kjedelig etter covid at terskelen for å melde seg på arrangementer har plutselig flyttet seg både ett og to hakk, da, som gjør at mange små og mindre skirenn som er på tur til å miste seg livets rett. Da. Og det er kjedelig, for det er utrolig mye fine skirenn, og det er mye ildsjeler rundt omkring da, som fortjener at du faktisk gidder å ta turen og stille på start. Da. Jeg tror det er noen fine siste ord å avslutte podcasten med. Hvis det er noen som har hørt på det her og tenker jeg vurderer litt om de skal gå et skirenn i vinter, så gjør noe for Guds skyld det. Finne seg et mål. Stille opp på startstreken. Ikke være nervøs. Ikke noe å være nervøs for. Og hvis man er godt forberedt, vet du, Torstein, så går alt. Da er det ikke grenser ved hva en får til. Oi, såpass. Har du høye forventninger til disse gutta den sesongen? Ja, da har jeg jo for så vidt. Jeg tror nok de har like høye forventninger til seg selv som de jeg har. Men jeg har... De vet jeg har høye forventninger, og da er det naturlig at jeg også har det. Det har vi også. Vi i Swix sentralt heier på alle i Team Swix. Nei, det blir spennende å se. Håper dere gir oss mye bra gåsehud øyeblikk, og det er jeg helt sikker på. Så gleder vi oss til å heie skikkelig. Ja, vi i Team Swix, vi gleder oss jo til å reise rundt og representere alle våre lyttere og hele Swix og ja, egentlig alle som ønsker å knytte seg til oss. Det er, vi går på vegne av alle, og jeg håper vi har mange fans der ute som er greit på å heie oss frem, og også våre konkurrenter. Det er mange skiløper i Norge som jobber knallhardt for å prestere, og det er alltid gøy med Clash of the Titans på Beitostølen, så nå er det ikke lenge til det smelter. Altså. Det blir bra, og snart skal drakten deres avdukes på sosiale medier, så sørg for å følge både Team Swix sin konto og følge Swix også. Torstein, takk for at du stilte opp. Hvordan var podcastdebuten? Jo, selv takk. Litt småkjefting her på avstand til mikrofonen, så da får vi ta med oss som god læring. Eller så var det noe kjekt. Kjekt å få lov å være med. Jeg tror vi skal få høre fra deg igjen i løpet av vinteren. Vi kan lage en tilsvarende episode for de som også trener litt mer, som kanskje har en ambisjon om å ta merke i Birken, eller sånn, Mattis. Må lykke til på Beito. Jo, tusen takk for det. Så får vi fjernes med et Beitostølen spøkelse, og brette opp ærmene og trø til. Ja, det blir spennende. Mikael, du har forberedt noen siste ord igjen, så... Takk for at du var med i podcasten, og takk for at du har lyst til å avslutte denne flotte praten om trening og det å finne skigleden. Ja, nå har det jo blitt sånn at vi runder av med poesi Ulfsen, så da tar jeg og avslutter med en liten her. Det er to uker til Beito, og alle langrennsløpere i hele Norge nå, og verden generelt, er jo ute på en hvit stripe et eller annet sted og jakter kunstene for å finne skifølelsen, så... Dette er med det i tankene. Uttak, verdenscup, muligheter å gripe. Rundt i Norden for å finne en hvit stripe. Fagernes, der nervene sniker seg frem. Skammestein, der lårene begynner å føles som krem. På vei til Beito, norske langrennsløpers Normandi. Er det i år vinneren bruker felleski? Nå skal vi endelig få en forsmak på tide å diskutere kontroversielle uttak. Vi ses på Beito. Ja, to uker til Beito har blitt til en når denne episoden er ute. Trenger du noe til skisesongen? Du finner alt på swixsport.com, og vi minner om fluorforbudet som trer i kraft nå. Dette kan du lese mer om på nettsidene våre. Husk også å sjekke ut skispor.no for å finne nypreppede, deilige løyper i ditt nærområde. Takk for at du hørte på denne episoden. Vi høres igjen neste uke, da fra sesongåpningen på Beitostølen.